Her kan dere se et eksempel på en krabbe med romp. Og det her klarer altså ikke fiskeriministeren å sette i gang tiltak for å få fisket opp. De kommer til å forpeste hele norskekysten, og til slutt er det ikke noe livsgrunnlag for noen andre ting der. Nå i juni så lagde de det enda strammere tiltak. I stedet for å få et fritt fisk og få det her opp. Så jeg håper de klarer å gå opp trappa til oss. For en liten stund siden så fikk de altså en slik krabbe utenfor Sotra i Bergen. Og hvor skal den være ellers kommet fra, hvis den ikke har vært trekt nedover langs hele kysten? Utenfor Sørøya nå så er det så mye krabbe at du får flere hundre stykker i en teine på kort tid. De her krabbene her, det må man fiske opp fort som bare faen. Men det vil ikke fiskeriministeren gjøre. De har laget et regime som er vanskeligere nå enn hva det var for en måned siden. Så nå kommer det til å bli enda mer kongekrabbe som sprer seg. Hun skal prøve å ri to hester samtidig. Hun skal fiske ned bestand. Og så skal hun da samtidig ha en kommersiell utnyttelse av ressursen. Og de fleste har erfaring med hva som skjer når du skal ri to hester samtidig.